Kjære landsmenn. Mange av dere har allerede hørt nyheten fra Dovrefjell. Og sett de mildt sagt utrolige bildene fra Gudbrandsdalen. Og dere har kanskje tenkt. Dette er filmtriks. Men dette er ikke et eventyr. Dette er virkelig. Norge har vært rustet til å håndtere store krisesituasjoner. Men ingenting kunne forberedt oss på det vi nå står overfor. En skapning som vitenskapen har vært uviten om, har reist seg fra dypet. Historien vil måtte omskrives. Men først må vi sikre vår befolkning. Vårt land. Regjeringen, Forsvaret og våre fremste forskere har siden de første rapportene fra Dovrefjell i går morges gjort vårt ytterste for å få kontroll over situasjonen.